Det skulle bli fartsfest i årets Copenhagen Cup. Løpet på hyggelige Charlottenlund i København hadde samlet flere av de beste, og det var Ludvig Colgini som satte full fart mot tet med den svenske derbyvinneren Jokeface. Så sendte Flemming Jensen, favorittspilte Local Corns, fram på utsiden. Men han var ikke like god som i Sweden Cup på Solvalla i mai og ble tidlig sliten. I stedet var det den svenske gullgutten Bjørn Goop som skulle gjøre det igjen. Denne gang med italienske Lebecchio Griff. Han suste inn til seier på 10,7, en tangering av Vini MMs verdensrekord over mellomdistanse og fikk med seg 650 000 danske kroner. Dermed har Lebecchio Griff vunnet både lotteriløpet og Copenhagen Cup. Nå vil kretsen rundt hesten også vinne Forus Open i Stavanger. Og Bjørn Goop har vunnet Gloucester Grand Prix, Oslo Grand Prix og Copenhagen Cup som lånekusk.